目前我们整个湖北甚至全国的疫情情况，给大家录这个录像。En video av en kvinne som har blitt tatt for å være sykepleier fra Wuhan i Kina har spredt seg veldig mye i sosiale medier og verden over de siste dagene. Kvinnen, som kaller seg Jin Hui, kommer med flere oppsiktsvekkende påstander om koronavirusepidemien i Kina. Blant annet at det allerede forrige uke var over 90 000 som var smittet, og at viruset hadde mutert til en ny versjon som ville være vanskeligere å stanse. Det er flere grunner til å stille spørsmål ved om denne videoen faktisk er ekte, om kvinnen, om vi kan stole på det kvinnen sier. Den første grunnen er at det generelt er vanskelig å verifisere informasjon som kommer fra Kina. Vi kan ikke vite om denne kvinnen er sykepleier, vi kan ikke vite om hva slags informasjon hun har tilgang på, vi kan ikke vite om tallene hun refererer til er virkelig eller ikke, fordi vi ikke kjenner den kinesiske statistikken. Det er også sånn at denne videoen, vi vet ikke hvor den videoen kommer fra. Den har blitt spredd på YouTube og på Twitter, men i Kina så kan man ikke laste opp videoer til YouTube, og det er grunn til å tro at videoen opprinnelig ble publisert på et sosialt medium i Kina, uten at vi vet hvilket det er. I tillegg så finnes det flere forskjellige versjoner av videoen av forskjellig lengde. De har også til dels forskjellige undertekster på engelsk, så det fremstår som at kvinnen sier er forskjellig fra video til video. Det i seg selv er en grunn til å stille seg litt tvilende til om i hvert fall den engelske utgaven er korrekt. En annen, og kanskje den viktigste tingen, er at kvinnen i videoen ikke ligner på annet helsepersonell vi har sett på offisielle bilder fra Wuhan-provinsen. Det kan vi spesielt se ut fra hvilke klær og hvilket utstyr hun bruker. Altså, det er vanlig at helsepersonell som jobber med virussykdom sånn, har på seg pustemasker. Men masken denne kvinnen har på seg, som er laget av selskapet 3M, ser ut til å være en støvmaske som antagelig ikke kan brukes av helsepersonell. Det kan vi se ved å gå inn på den kinesiske nettbutikken alibaba.com. Og her ser vi en maske som har det samme pustetingen som det masken kvinnen har på seg har i videoen. Prevent mist haze, dust proof og smoke, altså det er røyk, støv og partikler. Det står ingenting her om at den kan beskytte mot smitte. Det gjør at det fremstår som usannsynlig at det er en maske som ville ha blitt brukt av helsepersonell. Men det stopper ikke der. Denne kvinnen har også på seg, i videoen, har også på seg et plastvisir. Det ligner ikke på det som helsepersonell i Wuhan bruker. Vi har vært i kontakt med den forhandleren som selger dette visiret på Alibaba. Og vedkommende sier til oss at det vil ikke kunne bli brukt i Wuhan. Vi har også kunnet finne en drakt som ligner ganske mye på den drakten kvinnen i videoen har på seg. På jakkeslaget her så er det en hvit stripe som også er synlig på den jakken kvinnen har på seg i videoen. Vi kan ikke være sikre på at det er den samme, men den ligner ganske mye. Drakten kvinnen har på seg ligner mye mer på denne enn den ligner på de draktene som helsepersonell i Wuhan har på seg. For å oppsummere så kan vi kan ikke slå fast at denne videoen er falsk, eller at kvinnen ikke er sykepleier, sånn som folk skriver i sosiale medier. Men det er allikevel ganske gode grunner til å tvile på at hun er det. Det skyldes at utstyret hennes skiller seg fra det helsepersonell i Wuhan har på seg, og at det ligner mer på utstyr man lett kunne ha kjøpt på nettbutikken Alibaba, enn det gjør på det utstyr helsepersonell bruker. I tillegg så ser det ut til at noe av utstyret som vi har kunnet identifisere, ikke kan brukes av medisinsk personell.